Toyotas hybrider kjører elektrisk halvparten av tiden, uten å måtte lade med kabel. Og nå skal vi måle denne her, nye Yaris hybrid, med Toyotas mest effektive hybridmotor noensinne. Denne boksen her registrerer hvor vi kjører, hvor fort vi kjører og når vi kjører kun på strøm. Vi starter på landeveien. Disse selvladende hybridene lader batteriene underveis, sånn som her, når vi triller nedover. Samler energi som ellers ville gått tapt, og bruker denne når muligheten byr seg. Det eneste du behøver tenke på, er at dette reduserer drivstoffforbruket. Sånn, det var en halvtime på landeveien. 17 kilometer med en elektrisk andel på 71%. Og det med en bil du ikke trenger å lade. La oss ta en ny tur, denne gang i litt større fart. Her vil nok elandelen gå ned, men Yaris hybrid kan kjøre elektrisk helt opp mot 80 km i timen. Elandelen påvirkes ikke av hvor langt du kjører. Den påvirkes kun av hvor fort og hvor bratt du kjører. Det var 80 km på motorveien. Med en elektrisk andel på 45%. Men nå skal vi runde av med dagens beste resultat. Det er jeg helt trygg på. Bykjøring. I lave hastigheter skal vi klare oss godt uten å måtte be så mye om hjelp fra bensinmotoren. Se snart! Det var 50 minutter bykjøring. 80% elektrisk, og det kun basert på strøm bilen har laget og lagret selv. Tur 4. Hjem til middag. Ha det!